Da er det mer omgjøring mellom brøk og desimaltall. Og nå skal jeg starte med en brøk og gjøre den om til desimaltall. Jeg skal vise et par forskjellige eksempler her. Jeg starter med fire tideler. Og så skal jeg lage med desimaltall her med komma. Og så er det forskjellige plasser framom og bak komma. Og det du må vite for å få til dette her, det er hva er de forskjellige plassene her? Hva er tiendeplassen, enerplassen? Og spesielt hva er tidelsplassen, hundredelsplassen osv. bakover? Fire tideler. Da er det hva tidelsplassen er hen, så du må vite. Den er her, første bak komma. Det skal være fire tideler. Og heller ikke noe mer. Ingen flere hundredeler og ingen hele tall framom. Det er ikke et blanda tall dette her, så da blir det bare 0 her. Og tallet er 0,4. Hvis vi har hundredeler, for eksempel 23 hundredeler her, ja, da må vi til hundredelsplassen, som er, og bare markere de forskjellige plassene her. Hundredelsplassen, hvor den er, det er den andre plassen bak komma. Tidelsplassen der, hundredelsplassen der. 23 av de, da må jeg egentlig bare skrive tallet den veien, sånn. Så det er tre hundredeler og to tideler. Det veit oss fra 23 hundredeler. Og ikke noe mer, så da blir det 0 her. Så tallet her 0,23. Så langt er det forhåpentligvis ganske greit. Og det er nå fordi jeg brukte tideler her og hundredeler her, og de har sine faste plasser, så da er det bare å putte inn tallene på rett plass. Men hva hvis oss har 12 femtedeler, for eksempel? For hvis jeg markerer de ulike plassene her i desimaltallet, en femtedelsplass fins ikke. Det fins tidelsplass, og så er det hundredelsplass, og ingenting midt imellom. Da må en rett og slett gjøre om brøken her. Omnevne brøken ved å utvide eller forkorte. Og lage oss enten tideler eller hundredeler. Eller tusendeler eller noe annet. Her ser vi kanskje at det enkleste er å gå fra 50 og opp til 100. Da er det bare å doble. Så jeg bare utvider med to her. Og lager meg hundredeler. 2 ganger 12 er 24. Så da har jeg 24 hundredeler og kan putte inn det her på rett plass. Så dette blir 0,24. 12 femtedeler er 0,24. Og det samme med en tjuedel. Gjør om det til desimaltall. Det første gjør om til enten tideler eller hundredeler. Og halver dette til tideler, da får jeg et halvt oppå her, og det er litt dumt. For vi vil ikke ha komma inn i brøken. Vi kan gjøre om mellom dem, men vi vil helst ikke blande, sånn at vi får desimaltall i teller eller nevner her. Så da utvider jeg den med 5, sånn at jeg får hundredeler. Akkurat sånn som over. 5 hundredeler. Og da blir det 0 heide, 0 tideler og 5 hundredeler. 0,05. Det siste da. Hva hvis du har for eksempel 2 sjuedeler? Her ser vi kanskje at 7 er litt småvrient å gjøre om til tideler. 7 er et primtall, og jeg kan ikke. Det blir 14 som er det neste, så jeg kan ikke lage tideler. Og du går heller ikke opp i 100. 7 ganger 7 er 49. Og dobler jeg det igjen, så får jeg 98. Så jeg treffer ikke 100, så jeg klarer ikke å lage 100 i løpet her. Så hva da? Hva når jeg ikke kan lage tideler eller hundredeler? Ja, det er et enkelt og kort svar på det.
Du må dele. Og en brøkstrek er nå det samme som et deletegn. Så to sjudeler er nå det samme som to delt på sju. Og det har du forhåpentligvis lært før. Hvis ikke skal jeg ta det veldig kjapt. To delt på sju. Hvor mange ganger går sju opp i to? Det er ingen, så vi må starte med null. Gang tilbake. Og så er det den berømmelige her. To ned. Da er det tomt for siffer der, men jeg må ha en null. Og da er det å plassere komma. 20 delt på 7. Det går to ganger. Nå går det litt fort her. 70. Nei, unnskyld, nå ble det feil. Sånn er det når det går litt fort. Da blir det fort feil. Det skjer til og med matlærere. 60 skal jeg stå igjen med der. Og det nærmeste da blir vel 56 i 7-gangen. Jeg håper dere kan gangetabellen. Det blir 56, ja. 7 ganger 8. Så det blir 8 ganger der. Ganget tilbake blir 56, og så videre. Og så er det egentlig bare å fortsette. Til du har passelig mange decimaler. Hvis du har oppgave der du skal skrive som decimal med så og så mange decimaler, du må fortsette å dele helt til du har nok decimaler. Så kan du nå runde av før eller senere. Og hvis du ikke kan eller ikke gidder å gjøre det på denne måten, så trykk inn 2 delt på 7 på kalkulatoren da vel.